Fan, Elvis. Fan, ass. Halla kompis! Nej, hvordan går det? Det er så bra. Nei, det går ikke så jævlig bra med meg, altså. Slitt litt med pengene for tiden. Ja. Men du, jeg hørte fra Thomas at du kanskje har noe jobb på laget. Shady? Nei, du, det bryr jeg meg fint lite om nå, altså. Ja, for jeg trenger faktisk de pengene jeg kan få tak i. Det hadde vært jævlig smule om du kunne fiksa det. Herlig! Ja, bare gi meg adresse du, så skal jeg møte opp. Sagtunveien 13. Ja, den grei. Takk skal du ha! Hei, hei. Det er best du ikke fucker opp der. Faen er det jeg holder på med? Dopa. Ja, har du pengene til mafia-bossen da? Hei, vent litt da! Det er jo ikke noe penger på det. Jeg har tatt med så mye jeg fikk beskjed å ta med mafia-bossen. Ja, men da... Jeg tror ikke jeg vil gjøre noe annet, eller? Hei!
Åh, oh, herregud. Hey, nå er jeg fucka opp her. Jeg har mista både pengene og dopet. Hva faen, hva gjør jeg nå? Pokerturnering? Ja, med han jeg mista dopet til. Det er trygt. Jeg har ikke råd til den bayeren der. Ja, da må jeg finne på noe, da. Ja, når er det det er, da? Ja, den er grei. Da ser jeg han der, da. Greit, ha det. Jeg kaller det. Hei, Petter. Det
Nå er jeg jævlig lei folk som deg, Peter. Nå har du tatt pengene mine og dopet mitt. Jeg håper du skjønner hva som kommer til å skje nå. Nå ses jeg, Peter. Nei, vent litt da.